Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn Jørn Oksnes, og dette livet I nord. Først og fremst, og aller viktigast I toralt, så vil jeg bare si at I dag summer solstice, eller sommersolverv på norsk, som kan ha noe, men ikke nødvendigvis trenger å ha noe sammenheng med Sankt Hans. Vi har prøvd å google og finne ut av det, men vi finner ikke ut av det. Det et sammensurium med flere tusen års gamle tradisjoner og skikker og et eller annet religiøst ting. Men jeg tror de hedenske skikkene var de som var først, for de var jo lenge før religionen noensinne eksistert, uansett. Men, uansett, hvis du interessert I mer om det, så ta og google det, for vi fant ingenting. Kanskje du mer flaks duktigere på Google enn det vi Men har du noen planer I dag, annet enn mat nå? Prøv å bli ferdig med den ganseren for ikke strekker I dag. Nei, det blir gjort alt annet enn det da, som man egentlig burde ha gjort, men ja, altså, vi trenger å gjøre de tingene her også, så det ikke det om igjen. Ja. Nå har vi noe brød I fryseren om ikke annet. Men det ikke bare brød du har laget, du har også laget muffins. Ja da, jeg laget en god porsjon applemuffins og har vi fryseren. Skvapla. Skvapla, ja, for at skvapla var ikke god. Nei, de var rett og slett motbydelig stugg, hun het. Det var noe, og vi trodde at det var at det var her nede på butikken her, at de var bare talentløse og ikke hadde vannet der. De var like funky på oppe. Ja, de var rett og slett elendig på. Ja. Altså, teksturen var helt feil på det. Ikke var det den syrligheten som de grønne eplene bruker å ha, og det var ikke som de har... De var tørr. Ja, de var tørr. Det var porøs, eller? Ja, jeg vet ikke. De var nesten rød. Ja, det var nesten røde epler på smak. Ja, det var det. Det var veldig rart. Ja. Jeg hadde enda bare vært der, men det var noe funky. Skulle ha... Så må vi bare prøve å lage eplepai og eplesyltetøy. Ja, for vi har en hel masse epler. Ja. Men jeg går ut fra alle sånne ting blir vel noe som man kan filme. Ja da. I så tilfelle. Men nå har vi eplemuffins I fryseren til når vi en gang kommer oss på tur, for de krutene sko som tursnacks. Ja da, når du baker det inn I muffins, så var de, er det jo helt... Kurant, ja. Eller replikake for en del, så det stort sett det samme. Bare mindre porsjonsstørrelse. Men da skal vi ta og ete oss og se film. Ja, jeg tror det høres ut som en god plan. Jeg tror det høres ut som den eneste planen vi har tid til akkurat nå. Så får vi ta resten etterpå. Nå må vi bare krangle om hvilken film vi skal se. Fyke tåten på hverandre. Nope. Vi får sette kameraet opp og avstå, ja. Så får vi film der også. hvordan den prosessen får vi? Vi har klart etter langt om lenge å finne filmen vi skal se, Analyze This. Og grunnen til at det tok så stekende lang tid for å finne tak I den filmen, ikke fordi at vi knøvla eller noen ting, nei. Vi har flere norske kontoer, flere amerikanske kontoer, og da går det jo litt I ball. Men nå tror vi har fått lagt til alle som Det I hvert fall en film fra 1999, som vi har sjekket at den faktisk fra 1999. Den har 69% sånne tomattenger og... en R. Det det som står på den. Om det blir tid til film nummer 2 I dag som Analyze That, det vet jeg ikke. Hvis Apple TV klarer å... den fra 2003. Står jo litt mer informasjon her. Jeg får inn over eten at den fra 2002, så det stemmer ikke. Men den på 1 time og 35 minutter og har fargeklatta igjen. Altså, jeg gidder ikke engang å gi meg inn på det sporet da. Det begynner også å bli en stund siden jeg har gått denne runden, det ikke det? Jeg ikke svart for lenge siden, og hun dårlig at jeg skulle snike på. Selv om jeg tror at hun har en... Fra at hun ikke 100% døv, så har hun hørt meg til nå. Etter en heftig, snikende følelse. Du merker ikke at jeg var bakom deg og filmet? Jeg hadde ikke vært sånn at du gikk og pratet høylytt hele veien. jeg prøvde å løse det konundrummet. Hvordan skal man filme og presentere og ha et narrativ samtidig som man liksom sniker, men det feilet? Du er kjent like snikende som han rattet han når han skal inn gjennom kattedøra. Det gjør jo også det, ellers hvordan skal han. Men det som går ut av dato snart, disse. Ja. Så 50% av middagen I dag, altså det siste dagen vi må. Mens pølsen, de var vel grute god til ennå noen dager frem I annen tida. Til den fjerde? Jep. Så det jo par vekker til. Fjerde I sjuende, tror jeg til og med, så ja. Det jo ikke verst. Bogstandard pølse, med ingenting annet enn brød. Anne har sett stående der. Og så har vi felles ketchup og sennep, eller I dette tilfellet sennep og ketchup. Jeg vet ikke hvordan du velger å se på det. Men da skal vi gjette, se film, og så ser vi hva som skjer. Klokka blitt 21.55, og vi ferdig med ikke en, men to filmer. Og den lyst ute, så... ja, ok. Men hvis du bort fra det Nord-Norge at det lyst hele tiden nå, så det ganske revolusjonerende. Spesielt med tanke på at vi har faktisk litt tid til å få gjort noe nevenøttig I løpet av... eller før dagen over.
Det vi skal ta og gjøre er å sprenge ut i garasjen og demontere i hvert fall en av løkten for å se om at enten H1 eller H4 pære passer i løkten der. Teknisk sett, ifølge alt som står på internett, så skal det passe med teknisk sett H4 er det som sies. Men vi var så lure at vi kjøpt både H1 og H4 for således å være mer sikker i vår sak. Så en av de herene skal teknisk sett passe. Hva som passer og hva som ikke passer. Jeg har en knapp på H4 med at det stod på internett. Men det er sikkert ingen av de som passer. Selv om jeg kan ikke forstå på noen måte i det hele tatt. Internett lugger jo ikke, så en av de må passe. Og vi skal gå ut, og så skal vi finne ut av det. Nå. Da er vi kommet oss ut, og som du ser så har vi virkelig på sporklær her med ull og med vindtett, og med måtte bytte kappen i huvet, for det at her er bare 7,9 plussgrader og vind, og skodda eller skydelaget henger nede på en 650 meter, 700 kanskje der omkring, så det er virkelig ikke noe å skrive hjemme om. Men det skal ta gjerne nå, og åpne opp her til å begynne med. Og det er en Skoda, for ingen vet det, for jeg tror det står Skoda på absolutt alt i denne bilen her. For å være 100% sikker på at man ikke glemmer at det er en Skoda man kjører. Nei, det tror jeg, vi vet at det er en Skoda vi kjører. Så, som sagt, jeg skal ta og løsne på den og den. Og skjære løs der. Og så ser jeg at jeg har tatt med meg. Ok, her er hekskruva også oppi her. Jeg tok egentlig dette og satte med meg fordi det er her, men ok, det er bra. Så jeg kommer tilbake så snart jeg har fått løsa på det jeg har lagt her. Det jeg liker å gjøre før jeg gjør noe sånn, det er å sjekke at alt er løst før jeg kommer til, eller før jeg løsner den og den og alle 100%, så løsner jeg litt på den, litt på den, litt på den. For således vet jeg at alle faktisk er løs, i stedet for at man kommer seg til hit, og så eksempelvis så kommer jeg til dit. Jeg lurer på om at det er noen som har hatt samme ideen som meg, men det er veldig vanskelig for meg når jeg skal få gjort noe der. Så her må vi nok ta en nordnorsk patent i bruk. Og der har du ekte god nordnorsk patent. WD-40, jep. Når du er i tvil, soak, hva enn er du holder på med i WD-40, eller 556, men jeg var fri for 556, så jeg er ikke sikker på om at 556 selges lenger. Jeg har ikke sett det på en ordrekke. Men WD-en der skal uansett. Og så skal du egentlig la det vente litt. Ja. Er du heldig så kanskje får løs de her greiene. Men WD-40. Hvis at ikke hele driten står igjen i dag. Neida. WD-40. For de proffe. Er det Måsen? Du er en veldig ivrig tilskruer der ute. Hun liker ikke at vi er ute og styrer. Jeg da vent. Men hun lager på dere. Største problemet her er noen ivrige små F-fingre som har vært ute med Sikaflex, som jeg har glemt å ta meg ut for at jeg må feste her og greier på nytt igjen. Men de små F-fingrene har virkelig Sikaflexert det her, sånn at jeg vet at svarte er hvordan jeg skal klare å få det opp til her greien. Men jeg skal prøve å bryte litt, og så kommer jeg tilbake med oppdatering. Ellers har jeg fått det her løst. Så alt er løst, med unntak av Sikaflex. Det er mulig å kunne skjære her, at jeg får hele dritten ut. Jeg skal prøve. Ja, da har vi fått det pellet opp her, og det var en relativt heftig affære. Jeg synes jeg anet uråd når jeg så ballast her. Jeg tror jeg nevnte det første gangen når vi så på dette prosjektet her. Og riktig nok, der står det høyspenningssymbol som vil indikere at det er en xenonpære som står i. Det står også to likadanne pære, en der, og en nederst innst inn i gokk der. Og hvilken type pære der er det, satt vi et bilde på skjermen der. For å vise, for jeg aner ikke hva det er slags pære. Det ser ut som H1-pære. Men det er det ikke, for vi har nemlig H1 liggende, og har sammenlignet med de. Og det er ikke rett pære. Så da er det bare å skru ihop herlighet der igjen. Det var selvfølgelig en skru som datt ned i øynene her. Men trøst oss med at den var ikke koblet til uansett. Når jeg prøvde å skru den ut, så stod den bare og spann inn i. Så noen av hvor litt grann for har på nevnene. Når at de har prøvd å skru ihop dette her, så gjengene var rett og slett gående. Så reservdel? En reservdel som forhåpentligvis dette ned på gulvet på garasjen og ikke liker å skrangle i meg og vefte inn og begynne eller noe sånt med våres flaks. Men i hvert fall, vi skal skru ihop her og så kommer vi tilbake med en liten oppdatering. Jeg måtte skynde og røske kamera ut av nevnene på vannet. Se, det er sol! Jeg skulle bare bevise at vi har sol her
i Hamarøy også, Nordland, fylke, that is. Så Nord-Norge, du vet, på 68 grader nord, der skjønner sola. Men vi tjekker når det er et sånt tjukk sjulag over hele greien. Og sånn ser lukten ut akkurat nå. Jeg har fått sett på plass den lukta der, og den lukta der hadde jeg aldri av. Den her bare skrua fast mutterne eller boltene på igjen. Skruvene blir mer rett. Og da er det bare å passe på at man har fått ut alt av den nødvendige verktøy fra motorrommet før man lukter igjen. Og sånn går det dagene. Da var det på å løsne den igjen, for vi innså plutselig at det var ikke en pære som var gjemt der. Det var to. Så jeg kan vise på denne siden. Der er det en mystisk pære. Der er det en xenon-pære. Der er det en pære. Og der oppe er det en pære til. For du vet, hvorfor har verden bare kjøpt inn på en pære og satt i overalt? Nei. Eller H4. Hvorfor ikke gjør ting normalt? Så. Vi skal prøve å skynde oss ferdig med det her nå, at vi kommer oss inn for... Klokka er bid 23.20, så yes. Men nå er vi så godt i gang. Ja. Og Melanie ligger der og er alt annet enn imponert. Vel inne i varmen igjen, og bra var det, for det er bare... det var 7,9 når jeg sto ute, nå er det 8,0. Så det verker ikke noe ordentlig sommervær. Men vi har fått røsket ut alle pærene på den ene siden, så vi trenger disse ganger to. Et stykke xenon, et stykke hva enn i svarte det der er for noe, og H1-pære, og det der husker jeg ikke hva det heter, men det er parskelyset. De er der til langlyset. De aner ikke hva de er til, men de må være der. Det er til kort nærlys. Så nå vet vi det. Så et totalt av 8 pære er det vi trenger for å få skiftet her. Trenger å bytte alle pærene samtidig? Nei, strengt tatt ikke, men du bør gjøre det. For det at, da får du likt lysstyrke overalt, og jeg har vært stoppet i kontroll med det. Og jeg klarer ikke å huske om jeg fikk bot, eller om jeg fikk advarsel. Jeg tror jeg fikk advarsel. Mulig jeg fikk bot faktisk, når jeg tenker litt nøye på det. Det var i hvert fall sør på en eller annen plass, og der ble det stoppet i kontroll, for det at... hadde byttet kun på den ene siden, og da var det veldig mye sterkere lys på den siden, så var det veldig svakere på den andre siden, bla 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 bla. Og det er... Jo mer jeg tenker på det, jo mer tror jeg fikk bot for det. Så, men i hvert fall, bytte alle pærene når du først skal bytte. Og det er kun 8 pærer vi trenger til fremme, så trenger vi også til 2 til... Vi trenger 10 til fremme, for vi trenger blinklyspærer også fremme. Så trenger vi selvfølgelig fugler, man vet hvor mange vi trenger tilbake da. Og noe inne på kopien. Så, ja. Vi trenger tusenvis av kroner bare til nye pærer. Men det skal vel få det ordnet. Men nå er klokka blitt så mye som 24.10. Så vi er 10 minutter på absolutt overskudd over maks deadline. Så nå skulle egentlig lyse på soverommet også, da. Og vi skulle ha hatt øynene igjen, og alt skal være bare fryd og gammel. Men vi var nødt til å få ordnet med de pærene og få funnet ut etter det. For at, vi skal til oppe i morgen. Og da skal vi få, for vi fikk lån, 4 pærer fra Stocklands bilruter selv, skråstrek heter han der. Nede på plass, veldig snilt av de, for å finne ut av hva vi trengte. Og det eneste vi trengte etter de pærene vi fikk lån, var sånne. Det er ikke sikkert at de viser seg steker så godt, men det er H1-pærer. Og de tar vi vare på. Og så skal vi levere tilbake H4-pærene som vi fikk, og de er ubrukt. Jeg har ikke engang tatt de ut av eska, jeg har ikke åpnet eska engang. Så i hvert fall, det er det vi trenger. Så med det så tror jeg bare jeg sier en frysende, brennende, kald god natt herifra. Takk for at du så på, og vi ses igjen.